Halla, jeg heter Kave. Og jeg heter Shara. De ble begge født i en flyktningleir i ørkenen før vi kom til Norge. Og det skulle ta 20 år før vi ble introdusert til friluftslivet. Siden da har vi vært på Svalbard, vi har krysset Grønland, og nå skal vi til Antarktis. Men før det, vi har med deg på min ekspedisjon. Den 25. juni starter vi på Saga. Vi skal ha med oss 5 ungdommer i alderen 18-23 på den 220 kilometer lange turen gjennom Ringebufjellet, Rondane og Dovrefjell. Det blir tøft, men du får oppleve noe av det feteste Norge har å by på. Av oss får du utstyr til turen og opptrening i forkant. Av deg får vi et synssykt engasjement og ståpåvilje. Les mer om prosjektet her nede.